Bakgrunnen for denne interpellasjonen den til dels alvorlige bekymring som kom fram på et seminar arrangert av Dagens Medisin 1. september. Det handlet om hvilke konsekvenser legemiddelindustriens såkalte kongressvedtak kan få for legenes etter- og videreutdanning. Medlemsbedriftene i legemiddelindustrien har laget et internt regelverk som fra 1. januar i 2012 forbyr å sponse eller betale for deltakelse for å reise for leger og annet helsepersonell til arrangementer i utlandet i regi av tredjepart. Legemiddelindustrien viser til at deres mål å utvikle innovative legemidler som kan bedre livet til befolkningen, samt å markedsføre disse overfor helsepersonell slik at de blir brukt på en riktig måte. De ønsker å rette mer fokus mot riktig legemiddelbruk i stedet for å betale for utenlandsreiser, kongresser og reklameeffekter. Høyre vil gi honnør til legemiddelindustrien for dette vedtaket. Det prisverdig at det industrien selv som har tatt et initiativ, og som selv setter grenser og rydder opp i det som kan ha vært uklare forhold. Og det viktig at det et faglig godt samarbeid mellom leger og industrien. For vi mener at dette viktig for å styrke troverdighet og tillit til helsevesenet, og det i alles interesse at det blir åpenhet og ryddige forhold. Kongressvedtaket har imidlertid skapt en debatt og usikkerhet om mulighetene for norske leger til å delta ved internasjonale kongresser og møter for å sikre seg nødvendig etter- og videreutdanning. Legemiddelindustrien har i mange år bidratt betydelig til dette, som av legene selv regnet som en sentral del av norske legers faglige oppdatering og kompetanseutvikling. Bidraget har beløpt seg til mange titalls millioner hvert år, anslagsvis mellom 50 og 100 millioner. Mange leger mener kongressvedtaket kan få negativ betydning for deres muligheter til faglig oppdatering og kompetanseutvikling, fordi bortfallet av sponsormidler ikke vil bli erstattet av arbeidsgiver. Det kan igjen få konsekvenser for kvaliteten på pasientbehandlingen. Det var spesielt to problemstillinger som kom fram gjennom nevnte seminar som jeg opptatt av å få belyst. For det første, hvem som har hovedansvaret for etter- og videreutdanning av leger, og hva som arbeidsgivers plikter og ansvar etter loven. Og for det andre, hvilken måte arbeidsgiver stiller opp og sørger for tilstrekkelig etter- og videreutdanning av leger, nå som et betydelig økonomisk bidrag fra legemiddelindustrien faller bort. Fagdirektør Andersgaard i Helse Sør-Øst uttalte under debatten på seminaret og til Dagens Medisin nr. 14/2011 at når arbeidsgiver fra 1. januar 2012 skal betale alle kongressreiser for leger, kan det føre til færre ansatte i sykehusene og en fare for ytterligere nedbemanninger som igjen kan gå ut over pasientbehandlingen og føre til lengre ventelister. Hvis dette medfører riktighet, det svært oppsiktsvekkende. Alternativet at kompetanseutviklingen blir lidende. Det ble også reist tvil om lovverket klart nok når det gjelder arbeidsgivers plikt og ansvar for å sørge for etter- og videreutdanning. På seminaret påpekte seksjonsoverlege Riise ved Oslo universitetssykehus at det uklare grenser i lovverket om hva som arbeidsgivers plikt og ansvar for etterutdanning. Og det et forhold som jeg vil be helseministeren klargjøre. Høyre mener det ikke må være tvil om at arbeidsgiver har hovedansvaret for faglig utvikling og oppdatering av sine ansatte. Det ble nedfelt i lov om spesialisthelsetjenester som følge av helseforetaksloven, paragraf 3-10, opplæring, etterutdanning og videreutdanning, og som lyder, sitat, «Virksomheter som yter helsetjenester som omfattes av denne loven skal sørge for at ansatt helsepersonell gis opplæring, etterutdanning og videreutdanning som påkrevet for at den enkelte skal kunne utføre sitt arbeid forsvarlig.» Sitat slutt. Og i legemiddelindustrien og Helse Sør-Øst sin samarbeidsavtale fra 2005 heter det i punkt 3.5, sitat, «Reiseutgifter i faglig sammenheng skal normalt dekkes av det enkelte foretak.» Sitat slutt. Dette har dog ikke vært praksis. Det legemiddelindustrien som har sponset disse reisene. Fagsjef Andersgaard uttalte videre at bortfallet av sponsorinntekter fra legemiddelindustrien ikke vil føre til at sykehusene får friske midler til utdanningsformål, ettersom de regionale helseforetakene ikke har fått friske midler fra staten til å dekke bortfallet av tilbudet fra legemiddelindustrien om kompetanseutvikling. Det betyr at sykehusene selv, i alle fall Helse Sør-Øst, må dekke utgiftene som legemiddelindustrien har dekket til nå, til tross for at det kan få de alvorlige konsekvensene hun selv pekte på.
Og Oslo universitetssykehus erkjenner at også situasjonen ved sykehuset nå blir enda mer krevende, og det kan bli vanskelig for mange sykehus å prioritere utdanningsformål fordi de fra før av er i en svært krevende økonomisk situasjon. Og andre reaksjoner etter LMIs kongressvedtak har heller ikke latt vente på seg. Spørsmålet er da kvaliteten på de tjenestene som tilbys, er avhengig av at personell til enhver tid har oppdaterte kunnskaper. Fordi dynamikken og omløpshastigheten for kunnskaper og ferdigheter er økende, blir behovet for kontinuerlig oppdatering og kompetanseutvikling av personell tilsvarende viktig. Helsepersonell må få muligheten til å være à jour i forhold til aktuelle kvalitets- og kompetansekrav, og de må gis muligheten til å følge med i den faglige utviklingen for å kunne ta stilling til etablert praksis i lys av nye metoder og ny kunnskap. Helsetjenesten trenger derfor et velfungerende system for kontinuerlig kompetanseutvikling av helsepersonell, og de regionale helseforetakene har et særskilt ansvar for at slike systemer etableres. Og Høyre forventer at det settes mye større fokus på kunnskap og kunnskapsutvikling, på kvaliteten på behandlingen og pasientsikkerheten. Arbeidstaker har også et ansvar for at kunnskapen og kompetansen er høy. Men selv om den enkelte har et personlig ansvar for å holde seg faglig oppdatert, har arbeidsgiver et hovedansvar for å sørge for muligheter for etterutdanning og videreutdanning. I denne saken er det spesielt legenes etter- og videreutdanning det gjelder, men jeg vil også understreke at ansvaret og mulighetene for faglig utvikling må gjelde alt helsepersonell. Jeg har gjennom lang tid hatt flere henvendelser fra fagfolk som er sterkt bekymret for at faglig oppdatering og kompetanseheving blir nedprioritert både på grunn av stort arbeidspress og sykehusenes trange budsjetter. Men å nedprioritere kompetanseutvikling og dermed kvaliteten på helsetjenesten er dårlig helsepolitikk. Hvis det er slik som mange frykter, at etter- og videreutdanning vil bli nedprioritert, at den enkelte arbeidsgiver oppfatter at det er uklarheter i lovverket, og hva som er deres ansvar, er dette svært alvorlig både for kvaliteten på behandlingen og pasientsikkerheten. Så jeg håper nå at statsråden kan forsikre Stortinget om at helseforetakene har de nødvendige virkemidler for å sikre kompetanseutvikling gjennom etter- og videreutdanning for leger, etter at legemiddelindustriens bidrag faller bort. Jeg har også helt til slutt lyst til å nevne andre reaksjoner som har kommet etter kongressvedtaket. Jeg vil nevne et par eksempler som jeg har fått kjennskap til. Og det er blant annet at en kreftlege nå har blitt nødt til å avlyse et foredragsoppdrag i utlandet. Og begrunnelsen er at det er satt begrensninger i kontakten med legemiddelindustrien fra arbeidsgivers side som følge av kongressvedtaket. Et annet eksempel er at flere sykehus har stengt døren for industrien eller kommer til å begrense kontakten med samme begrunnelse. Og spørsmålet er da hvem og på hvilken måte leger skal informeres og skoleres om nye legemidler hvis de skal ha minimal kontakt med de som lager legemidlene. Så jeg vil også spørre om statsråden er kjent med signaler om at kontakten mellom legemiddelindustrien og sykehuspersonell nå mange steder begrenses, og hva hun tenker om dette. Men først og fremst vil jeg ha forsikringer om at etterutdanningen og videreutdanning for leger og kompetanseutvikling blir ivaretatt på en forsvarlig måte.